Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bell swing and jingle bells ring. Snowing and blowing a bushels of fun. There's a bright star shining tonight. I have never seen before. It makes the snow come alive with a light, like a spotlight on the glistening winter floor. And I'm thinking of you. Hi, Noah. Eller, i dag så er det 1. desember, og ja, jeg gikk ikke så veldig julestemning, men ja, jeg skal forklare litt hvorfor det ble litt sånn dårlig vlogg i går. Det er fordi, rett og slett, det er veldig sjeldent jeg blir invitert på sånne ting, så det var et junkyard-event som dere så, og ja, jeg hadde lyst til å være der med, bli kjent med nye folk og sånne ting, og ikke dra opp et kamera hele tiden. Jeg fikk filmet noe, så ja, i dag er det 1. desember. Hva skal jeg si? I dag så skal jeg rydde opp rommet, for her ser det helt forferdelig ut. Og så skal jeg vise dere noe etterpå. Noen julegavetips, om jeg kan si det sånn. Fra et merke som jeg tror mange kjenner igjen. Så ja, det er sponset, men jeg hadde uansett kjøpt. Nå skal jeg på do, for nå må jeg veldig bæsje. Nå har jeg fått på meg kosedressen min. Jeg var i Oslo, vi kom jo hjem kjempesent. Jeg var jo hjemme her klokka 12:30. Så jeg fikk jo ikke avsluttet gårsdagen heller. Men siden at jeg legger sammen. Ok, jeg kan forklare det litt med det her vlogmas-greiene da. Greia med vlogmas-greiene mine, eller hva skal jeg si? Vlogmas, jeg vet ikke om man kan kalle det en gang. Er at jeg skal poste video. Jeg skal filme hver dag i desember. Jeg skal prøve så godt jeg kan. Men det kommer ikke en ny video hver dag. Det er kanskje det er en vlogg. Men som regel så blir det samlet vlogger i en vlogg. Så det blir flere dager i en vlogg. Og så legger jeg ut den når jeg vil. For da blir det mye bedre for meg som ikke har så bra nett. Og ikke har så god tid. Vi har mange andre videoer jeg også skal poste. Og da kan jeg liksom ha begge deler. Så ja, jeg håper at dere liker det. Jeg synes konseptet var ok. Så jeg ble tilsendt 2 klokker av Daniel Wellington. Jeg skal vise dere mine 2 gamle klokker. Dette er den første Daniel Wellington-klokka jeg noen gang har. Og det er bare en sånn her, rosegull. Og den fikk jeg til jul av foreldrene mine for 2 år siden. Og så fikk jeg den her av Daniel Wellington i våres, så 1,5 år siden. Den er også veldig fin, den er vist på Instagram. Og nå så spurte de om jeg ville gjøre et nytt samarbeid, for de har laget 2 nye klokker, eller 2 nye designer. Så jeg bare tenkte å ta med det her i den videoen og gi dere rabattkode og sånne ting hvis dere har lyst til å kjøpe klokker da, til en eller annen familien din eller kjæresten din eller et eller annet. Så har dere i hvert fall rabattkoden min hvis dere vil bruke. Så ja, jeg har fått det tilsendt, så betyr at jeg ikke har betalt noe for det, og jeg får penger for å vise det på Instagram og på YouTube. Men jeg kan vise de 2 klokkene jeg synes var finest. Eller de 2 klokkene som er da. Se på den pakningen, er det boksen oppi her. Så her har du sånn bånd da, hvis du skal gi det ut noen. Og den ser sånn ut. Altså, når jeg snakker om nytt design, altså jeg digger at det er svart klokke. Første klokka, eller den klokka jeg valgte meg ut, er den her. Når du ser veldig slik, veldig fin, og så veldig sånn grei reim, og så svart klokke liksom, hallo. Og så er det en til, den momenten klokke. Og den ser sånn her ut. Den er også svart. Den er også svart, men den har sånn gulddetaljer. Og så har den sånn svart skinnereim. Som jeg synes passer bra med denne klokka. Så, Så det var de 2 klokkene som de sendte meg. Veldig koselig. Jeg tror jeg skal beholde den ene selv. Og så gi den andre bort i julegave til en eller annen. Så jeg ville bare komme hit med et innslag hvis dere hadde lyst til å... Eller hvis dere tenkte noen ideer til noen julegavetips. Og så kommer jeg til å lage en helt egen video på julegavetips til gutter og jenter. Og det blir med klær da. Så ja, nå må jeg rydde rommet mer. Og skrupa litt julemusikk, så jeg kommer i litt mood. Og så kanskje pynte litt. Nå tror jeg at jeg skal redigere filmen med Herman da, for den kommer ut i morgen, eller på, den kommer ut 2. desember. Nå klokka rundt 6. Det som er litt deilig når jeg har sånne samlet vlogger er det at
jeg ikke må tenke på hele tiden hver dag og legge masse, masse klipp. Det ser så tjukk ut for alt det deg. For a wintry town, it's a lovely sight. Yes, come out with me tonight on a Christmas stroll. For a wintry town, it's a lovely sight when the city's in. Nå klokka 9, og Andreas dro nettopp. Til alle som må lure hvor Blackhead Moska fra, så den fra eBay. Jeg har dessverre ikke link lenger, for jeg kjøpte den for veldig lenge siden. Men det kan hende at hvis dere går på en av eBay-holdene mine, så kan det hende linken ligger der. And how I'm just nearby, I know what I gotta do. I must give it a try. So won't you come up with me to... Det som er så bra da, med YouTube, vi YouTubere, det er ikke konkurranse. Det kan hende at det er noen som føler det sånn. Men for min del så er ikke YouTube konkurranse i det hele tatt. I år så skal jeg få til vlogmas. Kanskje neste år at det kommer ordentlig vlogmas. Men i år så... Jeg har ikke kapasitet til det. Nå så har jeg nå sitter jeg og redigerer en video. Og det her... Nå er klokka 10:15. Nei, 9:45. Jeg er litt trøtt. Men denne videoen går veldig kjapt å redigere, og så må jeg bare få laste den opp. In a deli store. Now doesn't that sound like something with opening the door for? So won't you come up with me tonight on a Christmas stroll? Nå har jeg laget meg litt kveldsmat. Det er personsfrukt, stjernefrukt, som noe eller annet jeg ikke vet hva heter. Ja, jeg fikk dem hos Junkyard på eventet. Isbiter og sitron heter det. Så laster jeg opp videoen. Jeg avslutter denne dagen, og så ses vi igjen i morgen i 2. desember. Nå er jeg hjemme fra skolen. Ble ferdig på skolen klokka 10 i dag, fordi det var sånn tysk heldagsgreie, og det gikk ikke sånn kjempebra, og jeg greide nesten ingenting, så... Jeg svarte på alle oppgavene, men jeg greide ikke mer enn det, så da var det bedre å bare levere, for jeg hadde ikke skrivet noe mer uansett. Men det gikk greit, men jeg tror ikke jeg får noe bra karakter, men... Nå så har jeg tenkt å bare sette meg ned og se på YouTube. Slapp av, fordi som sagt så er jeg dårlig. Før jeg sier det hele tiden, men jeg har vært veldig dårlig den måneden her. Og så redigere, og så hvis pakka mi kommer i dag, så skal jeg få filmet. Og redigere og se på YouTube og sånn. Og så i morgen så skal jeg til Andreas, og så på søndag skal vi på en slags julebord-ting med familien hans. Så da bare tar jeg med meg PC-en. Kom just ned! Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wish. Nå har jeg redigert vlogmas intro, så dels jeg den før denne videoen har startet, men jeg kan vise liksom hvordan prosjektet ser ut da, når jeg har gjort det, så jeg kan bare liksom se. Smil til kamera. Nei, da. Jo da. Dette er min fantastiske bestemor. Hva er dette her for noe? Sjokoladehus. Sjokoladehus, ja, det er ikke fett. Det er sykt fine sjokoladehus vi lagde. Vil du se den videoen? There's a bright star shining tonight. I have never seen before. Makes the snow come alive with a light, like a spotlight on the glistening winter floor. And I'm thinking of you and how I'm just nearby. I know what I gotta do. I must give it a try. Nå er jeg finnet om juletreet mitt. Det er sånn fake. Men jeg synes det ser veldig bra ut. Jeg lurer på hvor jeg skal ha det, fordi jeg kan godt ha det midt på her. Jeg vil ha det litt i bakgrunnen min på videoen og sånn. Og jeg trenger liksom stedet her, for jeg har jo veldig stort rom. Men jeg trenger liksom stedet her til å kunne filme på. Men ja, vi bare pynter det her treet, og så ser vi hvordan det blir. Well, I'm...
I'm off for Christmas. It's a magical time full of kisses. Take a walk outside and tickle the snowman's nose. Moving nimbly, did you hear something from the chimney? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Oh, whatever we do, it will be alright. These holiday wonders will open your mind. Så nå klokka nærmere 6, og jeg har ikke gjort så mye siden sist. Jeg redigerte litt og spist. Det ble pitt. Kanskje litt ironisk at jeg sier det her nå, men neste uke så skal jeg prøve å få trent litt, om jeg er frisk. Som jeg merker, så for det første så vil jeg ta med dere på trening, og for det andre så merker jeg at jeg er så slack i det siste. Men bare flinkere til å jogge litt kanskje, som pappa, for han sa at han ville gå litt turer og sånn. Ja, det er ikke for å være tynn og slank hele tiden, men det er for å få en bedre følelse inni meg og være sunn, fordi jeg liker mye bedre meg selv når jeg er sunn enn hvis jeg er usunn. Det høres kanskje litt rart ut, men hva gjør du? 56.828, og jeg hadde 56.600 når jeg lastet videoen, så jeg har fått 228 nye følgere på 2-3 timer, så det er kjempebra. Nå skal jeg bare slappe av litt, og så skal jeg redigere ferdig denne vloggen, sånn at jeg kan poste den i morgen. Nå ligger jeg og slapper av litt. Og jeg har nettopp spurt dere på Instagram. Gjerne følg meg. Brukeren min heter Usensurert Amalie. Altså den privatbrukeren. Og så heter jeg Amalie Olsen i Yeshue. Det er egentlig Yeshue, men det skrives Yeshue på engelsk, holdt jeg på å si. Så nå har jeg spurt dere på Instagramen der om dere hadde noen videotips. Og da hadde dere, så jeg fikk mange fine juletips til video. Jeg skal i hvert fall filme litt i morgen. Og så i kveld skal jeg bare være hjemme. Har 38 feber. Og den piper altså. Ja, vi snakker. Now doesn't that sound like something with opening the door for? So won't you come up with me tonight on a Christmas stroll through a wintry town? It's a lovely... Nå er klokka 9:15, og jeg har nettopp hentet sjokoladekalenderen min. Som jeg ikke har åpnet den, men den skal jeg åpne i morgen. Sykt høyt det da. Og nå skjer det ikke noe mer spennende i kveld. Da tenkte jeg å avslutte vloggen. Men dere får glede dere med å sitte i en ny vlogmas. Som kommer om få dager. Så da... Ja, ha det. Husk å like.